Stavanger, the most beautiful city in Norge. I Stavanger er det 11 grader. Det er grått, det regner litt. Ikke så fantastisk mye, men nok til at det er litt surt. I morgen så skal det være overskyet hele dagen, men ikke noe regn. Og dagen etter så kommer solen. Kan vi håpe. Langtidsvarsel sier i hvert fall det da. Men å stole på det, det er noe helt annet. Det er trist at det skal være så mye regn i Vestlandets hovedstad. Ha en riktig, riktig god dag alle sammen. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er hedenskap! Og det er hedenskap! Hedenskap holdt ut! Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Da var det sånn de jobbet under krigen også, for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut! If you don't have any art, you're pretty much lost. Hedenskap holdt ut uten å fødselen til. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.